know there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Hallo, ja. Nå skal vi sjekke ut et hus som er borti Bamleområdet, det er det jeg kan si. De som vil få vite hvor det er, de kan ta kontakt med meg på PM når jeg tar kontakt. Snakker kun med folk som jeg stoler på. Men den tomta som jeg skal på nå, eller har vært på, her var det så mener at det var, skal jeg se på dataen her da, så jeg er helt sikker. Trykker på filen her, så ser jeg hva det står her. Ja, 12. mars 2020, så det er her. Så det her er 9 måneder siden. Den tomta her nå, nå er det her en stor tomt, og ikke bare en liten tomt lenger. Det har vært et småbruk en gang i tiden. Kommer jeg bort til mikrofonen der, og kan jeg bort til strømførende ledninger, for den fanger opp alt som er. Så hvis dere har hørt lyd nå, sånn, så fjerner den vekk fra kilden da. Uansett, det er et eldre hus, og så er det en liten låve eller en annen. Ja, et eller annet sånt nå, som det ligger masse papirer inni. Det er et firma som tok over, og så har de hatt det som lager antageligvis. Hvis jeg har fått folk inn der og bare hivet ting inn der med midlertidig. Men uansett, så kommer vi litt lenger ned på tomta, så er det en hytte. Og nå har en liten bu, og så er det noe annet gammelt hvitevarer som er hivet på plassen der. Det er lenger ned mot vannet, og så er det en stilling fra krigen, helt nede i vannkanten omtrent, som nesten ikke er synlig lenger. Og så er det en bunkers som ligger under en plate. Du ser den så vidt det er, for det har vært noe rekkverk oppe i betongen der. Så det er på en tomt, og den tomta den er solgt nå. Den så jeg her for en ukes tid tilbake. Så det her, ja, den har blitt kjøpt opp. Nei, den har blitt kjøpt opp ut av en lokale her nå, og til noen andre som skal bygge ut leiligheter der. Så det er jo på en måte en historisk tomt, så jeg er glad for at jeg fikk gått en runde til med det nye kameraet der, selv om kvelden har vært. Så bare så dere obs på det. Jeg har i hvert fall gått en runde, og for å vise dere, så antageligvis om det blir vinteren, eller om det blir sommeren, eller våren, det vet ikke jeg, når de river det huset der. Det huset er ikke til å vare på uansett, men det har gått så langt at det forfaller en del, og det mangler gulvvind der og sånt, så det er det første som går. Og så har de den låven, eller gule bygget på nedsida, som har vært til dyr i hvert fall, så vidt jeg vet. Det kan ha vært høns inn der og sånt noe. En utedass på siden som bak der, husker jeg, altså en lite skjul. Og så kommer den bunkersen, og den bunkersen håper jeg ikke de ødelegger. Den håper jeg faktisk vi kan spare og holde som et minne der. Men den hytta på nedsiden der, den er jo ikke verdt noe. Den er farlig å gå inn i for folk egentlig, som ikke har peiling på hva de driver med. Utenom det, nå sier jeg til de folka som jeg kjenner, og som jeg vet om på en Urbex-gruppe på Facebook. Jeg sier ikke hvem gruppen er, fordi folk vet hvem det er uansett. De som jeg snakker om nå. Uansett, dere som vet hvor det er inne, sjekk ut stedet. Det blir rivd etter hvert. Og da får jeg ikke sett noe mer. Jeg har selvfølgelig fått sett på videoen min da, og andre sine videoer, men uansett, siste sjansen nå. Så da er den siste sjansen nå, og reisen dit, eller se min video. Sånn, da tar jeg altså laster opp videoen, så håper jeg dere liker den. Og ikke glem å gi en tommel opp da, og del, og så subscribe, og så trykk på bjelleknappen for å holde oppdatert. Ha det godt.
plan. Nå skal jeg kikke på det huset der, og så skal jeg se på noe annet i området mens jeg er der. Jeg vet ikke hvor lenge det består av det huset, så da skal jeg ta en kikk der nå i full fart. Jeg har vært fallefærdig lenge. Det er ikke helt fallefærdig, men det er ikke helt trygt. Så nå går vi rundt her. Så går vi ta og sjekke ut i gangen her mens vi er her. Nå ser vi kjøkkenet. Jeg skal gå inn og kikke. Jeg mener gulvet er synkerende, jeg er ikke sikker. Så jeg rett ned i kjelleren. Den døra fikk jeg ikke opp sist, den tror jeg er låst. Når jeg skal på sånne steder, så er det veldig viktig hvor trådene. Hvis gulvet gynger, så tar jeg på at det er farlig å gå der. Nå skal jeg bare sjekke her i full fart. Det er lenge siden jeg var der sist, så da må jeg bekrefte her. Det linoleum er klart for å kollapse, så jeg går ikke inn der. Den trappa her, den mener jeg var såpass levelig så at jeg ikke tok sjansen å gå opp. Og så rekkverk har jeg noen skjært noen beta ut av. Det virker solid nok så langt, men hvis jeg står her på opp dit nå gynger jeg med 100 pluss kilo nå, for å se om det her beveger seg. Rekkverket holder i hvert fall ikke, det er helt sikkert. Det er helt klart at den gamle tretrappa kniker. Så rekkverket holder ikke trapp oppe, den holder deg på plass. Så tagger han i trappa her. Pornhub. Det er folk som har bra hobby, se på Pornhub. Ja, jeg står her fortsatt. Det er i hvert fall et av rommet av stua. Jeg vet det var masse høl i den andre siden der. Jeg går ikke inn der, for der var det masse høl i gulvet. Jeg skal vise deg hvorfor etterpå. Det er et kott. Her. Jeg skal ta noen bilder før jeg går ned. Nå skal jeg holde meg langs veggen her. Det verste er at jeg tråkker sånn dritt. Det blir litt ekstra skvetten. Jeg går langs brannmuren her, tenker jeg, for da gulvet virker solid sånn sett, for det er bjelker der. Jeg går langs veggen. Det er bare et sånt hjørnekott. Her borte er det... Hvis jeg går opp en dør her, så vil jeg spre vekta mi litt.
Hvis det gulvet hadde gynget nå, så hadde jeg ikke gått her i det hele tatt. Skal vi se det. Nå lysteluke det, ser du. Det er alltid noen narkomaner en gang i tida. Greit. En lysteluke der også, ser du. Så vi er veldig flinke til å lage lysteluker i gamle hus. Og så vet jeg på losto. Ta et bilde av taket der også, men først her ganger. Hør da. Kunne lyfta ut av døra, vet du. Så tung er jeg. En sånn krypåpning der. Sånn ser det ut der i hvert fall. Der har vi sikringsskapet også, jo. Ikke har du låst opp her egentlig. Jeg har aldri vært ferdig oppe her. Greit. Da tar jeg bare altså holder kameraet der. Da driter jeg med å ha ikke en gimbal eller ikke. Det er et gammelt sikringsskap. Jeg skal vise dere først før jeg tar bildet. Det har ikke vært strøm her på lenger, for å si sånn. Skruene og sikringen har vært skrudd ut for lenge siden. Rett. Og så ut i gården her da. Vi skal ut nå. Vi skal inn i huset og se på et par ting. Her kjente jeg gulvet med å dreie på seg. Ser du et bilde ned der, så går det rett ned. Greit. Trappa virker solid nok den, men på enkelte steder så gynger gulvet. Det var akkurat på toppen, trillene inn mot andre rommet der. Så vær litt var på hvor du går inn i sånne gamle hus. Her er det badet. Dassen da. Den er jo samme klart å knuse den også. Jeg kan ta et jævla bilde uten at det... Se da, skyggen kommer i veien hele tiden. Sånn, nå har jeg tatt et bilde der. Helt greit. Sånn, og så i kjelleren. Den går rett ned der. Som du stadig brukte kameraen dukker opp i det lyset der. Så den gamle knaggen der. Hattehylla da. Nå går vi ut. Det er det verste over her egentlig. Det er veldig viktig å sikre bygningene etter seg. Det har vært inni de. Det skulle egentlig vært mulig både å ta et smekkelås, men bare nei, så kan jeg låse den opp igjen uansett, så ser det finnes jeg der. Nå går vi rundt. Her er en gammel trapp, og så er det et rekkverk, ser du. Rekkverket, de har jo råsa for lengst. Og det er rett ned til kjelleren. Nå skal ikke jeg gå den veien, nå skal jeg gå andre veien her. Nå går jeg bare rundt her. Jeg driter i naboer, for at de vet at folk pleier å snoke borti her.
Så er et bilde av en side her av huset. Så er et bilde av den der uthuset der nede. Det er det siste jeg skal sjekke ut. Jeg har vært her før, men jeg skal sjekke ut noe med den nye løkta. Så nå går vi inn her og skal vise deg, for de som ikke har sett det før, at det er grunnen til at jeg var skeptisk på å gå i etasjen her. Var de jævla høla i taket her. Ikke her, men helt opp. Du ser der. Jeg vet ikke om du ser på filmen der, ja, det er 4K. Det er i hvert fall noe som er skyte i høl, eller et eller annet, jeg vet da faen jeg hva det er for noe. En gammelt tak her, vet du. Jeg har skjært ut bjelkene her, da, så jeg vet ikke hvorfor jeg har gjort det, men det er tatt ut for å bruke det til noe, det er mulig. Sånn. Her kommer den døra igjen, som går opp til gangen, som er låst. Der er kloakken som går opp til tassen. Sånn, nå går vi inn. Så skal vi se på her er kjøkkenrøra inn. Men så tar bilder og ikke foran lyset. Det visste jeg jo, men nå har jeg en helt ny løkt som lyser veldig godt. Her er det noen festlige folk som har vært og tagget, ser du. Det er en gammel kjellerdør, ser du også. Jeg skal ta et bilde opp her for å vise folk hvor åpent det er her. Sånn. Nå går vi ut. Nå skal vi en tur ned i her er det noe som har direkte hatt moro. Greit, her ser du linoleum har krøllet seg ned. Når de har fjernet gulvet her. Greit. Jeg hadde en telefon vekk fra lyset. Sånn. Nå stikker vi ned til uthuset her igjen. Og så går vi rett ned til en annen plass. Jeg vet ikke om han har blokkert her etter de, men den lille bua ved siden av der, den har ikke vært åpen i det hele tatt. Nå har treet stått i veien hele tiden. Jeg skal gå og se inn inni først. Alt av papiret ligger der fortsatt. Som i første omgang. Her er den gamle kablene i taket, ser du. Strømkablene. Hvis du ser der. Så skal vi gå inn og se. Det er mye støv i lufta i dag, altså. Ikke her altså, men ellers. Greit. Det må jeg kjapt gjennom her. Det er ikke så nøye på de bildene, det var bare fordi jeg var igjen og ta bilder. Greit, så har vi gjort det. Det har ikke alltid vært papir inni her, men det har vært nå de siste, ja, kanskje 10-20 årene, jeg vet ikke.
Men han har vært å ha dyr inni her, det er helt sikkert. Vi ser alle de lukene de har her. Så er det et bilde inn der. Sånn. Så bør jeg fortsette innover. Her. Så kan vi ta et bilde inn. Ja, det er ikke noe spennende å bilde den delen der. Vi ser de ledningene går gjennom veggene der. Inn til neste rom. Om det har vært sånn siden krigen, det vet ikke jeg. Her har det vært en koksbingen en gang i tida. Du ser de gamle kontaktene her, vet du. Det er fra den tidsperioden. For det var jo tyskere nede på området her før også. Det går tvers igjennom veggene her. Nå går vi til neste rom. Da tar jeg ut, så jeg tar bare opp i den. Der. Jeg ser jo neste rom der. Det er ikke noe spesielt der inne akkurat. Jeg har det med å klare å fjerne telefonen, så bildene blir jævlig uklare, og det irriterer meg nå. Jeg gjør det ikke hele tiden, men jeg gjør det innimellom, og da jeg legger heldigvis merke til det. Sånn. Greit, her inne er ikke noe spesielt. Her går en ledningen ned dit, altså, de gikk opp på taket der borte dit, men så var folk som har knekt plankene. Så da tar jeg noen bilder av det også. Folk kan ikke la ting få lov til å stå i fri, vet du. Vi må nødt til å klø i fingrene, vi må nødt til å ødelegge ting. Det er det det består av, det er å ødelegge ting. Ungdommen nå, uansett bakgrunn, samme faen hva det er for noe, så er det for å ødelegge ting. Jeg skjønner det er lite med ungdomsklubber og sånt, altså, men det er så veldig moro å ødelegge ting. Selv sånne forlatte steder så må du nødt til å knekke ting, knuse ting, ødelegge ting, altså. Sette fyr på ting. Jeg skal ikke oppfordre noen til å sette fyr på det her, altså. Her bor det folk i nabolaget. Der bor det folk i nabolaget som blir preget av det greiene her. Så ta og oppfør dere når dere er på sånne steder. Jeg vet aldri hva dere gjør for noe. For nabolaget. Det er vi som er her for å ta bilder og filme, vi er her kun for å dokumentere historie. Ikke for oss å ødelegge noe. Så her er vel siste gang jeg går her nå, tenker jeg. Ser du ledningen går bort her nå, og inn i neste rom. Så den har gått strak hele veien gjennom alle rommene. Det hører der borte, ser du. Greit, da går vi til neste siste rom. Her kommer ledningen opp. Jeg må få tatt den der. Jeg skal gå bort her, tenker jeg. Her er det ut, ned dit. Nå skal jeg ta et bilde av den. Det har nok vært her siden 60-tallet, 50-60-tallet, i hvert fall de ledningene. Men det kan ha vært her lenger også. Jeg ser ledningen har gått bort hit. Så er det noen som har kappet de. Jeg skal ta et bilde av denne kunsten her. Sånn. Her er det selve gulvet til det samme jeg skal være rotten da. Her kommer vi under bua, eller under bygningen. Den skal ikke jeg kødde noe med, for å si sånn. Jeg er ikke noe glad i å klatre. Jeg tar ikke noen sjanser heller, så det er så greit. Så jeg går bort her og tar et bilde til, for jeg klatrer opp. Jeg skal ikke klatre opp på den måten da, men jeg skal ta et ordentlig bilde her. Sånn, har jeg gjort det. Oppe her
Se da, den har jeg fått tatt. Det er jævlig køddent å ta et bilde opp. Sånn. Det ligger den i lomma så lenge. Å, herregud. Det er i hvert fall solid nok, den der stigen der. Jeg må slå på å stoppe og holde meg på. Uten å... Ja, det er et helvete, vet du. Nå får jeg bare gjøre sånn. Så tar jeg løkta opp. Så lyser jeg opp, og så ser dere innover. Ikke sant? Ja, det er det jeg kan gjøre. Nå skal jeg ha på meg løkta igjen. Og så går vi ut. Jeg greier ikke ta et bilde opp på det loftet, skal jeg gjøre det, dere? Ja, da gjør jeg det først. Sånn, da går vi ut. Så må jeg ta et bilde av veggen her før jeg går videre. Vi er ikke noe gjemsing, men sånn er det. Sånn. Greit, da er jeg fornøyd. Nok i døra der. Der har du selve... Ja, det er bare noen hyller. Jeg trodde det var trappa, ja. Sånn ser det ut der. Greit. Og så er det ledningene kommer inn der borte. Og går ut helt på andre siden. Det er sikkert for å holde dyra på plass, sikkert de går ut. Så nå har jeg tatt noen bilder av øynene og går ut. Nå skal jeg ned på en annen plass. Så det blir en fordømt lang video, ja. Og da har jeg i hvert fall fått fullført. Hvis det er en siste gang, nå videre ikke jeg også. 1966 med betingelser 66, ja. Det er en stund siden det. 68, 50 står det der. Jernvare. Skal ta noen bilder av det, jeg får stikke. Jeg har ikke gjort det forrige gang. Og så var det ja, det er masse kvittering her, så det har ligget her lenge. Skal se om vi finner noe dato på den da. April. Det er gammelt, vet du. 1970. Så det har nok ikke vært noe i drift her på lenge. Det huset der oppe har nok ikke vært noe vanlig hus. Det har nok vært noe i forbindelse med noe firmagreier, tenker jeg. Det er det jeg kan se her. 1970 er det siste som jeg kan se her nå. Bankgiro. De sier ikke ofte, vet du. Se da, 1966. Den ser ikke ofte. 1175 kroner i 1966. 22.11. Det er faen meg... Det er sjeldent. Bergs jernvareforretning, Statelle. Det er litt sånn spesielt. Det er greit, nå jeg fikk jeg nok, nå går vi ut. Her har det vært et småbruk en gang i tida, så har det blitt gjort om til... Ja. En sånn firma vil ikke bare ha sånne ledninger oppe, sånn som du ser her. Greit. Og det er det siste bildet inn der. Nå er vi ferdig, nå går vi. Nå dytter jeg døra inn etter meg, for at det er det som er tingen å gjøre. Så bare slå av det kameraet der, sånn. Ja, den døra den er dårlig likevel, så jeg får ikke helt noe med. Nå går vi ned. Nå filmer jeg ikke ned dit, nå skal jeg gå ned dit først, jeg vil ikke filme absolutt alt. Jeg kan vise deg den dassen her. Ikke at den er så jævla interessant, men jeg har vært uten dassen en gang i tida. Ser du? Ta et bilde der, så er jeg ferdig med det. Sånn.
Her har vi et gammelt skjul av noe slag. Og så ser du noen har koset seg med noe billig champagne og greier. Ja, der kan dere se på der. Da går vi videre nedover. Der kan dere se på her oppe. Så man ikke helt setter pris på seg den idiotiske fingeravtrykkleseren på den telefonen. Den er helt på tur. På tur. Sånn. Før jeg går ned så skal jeg vise deg toppen der. Her er oppe en bunker. Hva ser jeg nå? Jeg ser røykverket har stått siden denne gang, for å si det mildt. Kan den jævla kamera få fokus, tror jeg. Det er jævla vanskelig å holde fokusen. Særlig for den der mobilkamera her, og det er ikke av det dårligste akkurat. Her ser du rekkverket. Det er gammelt da, nå skal jeg stå en vinkel og ta et bilde her. Her ser vi utover fjorden. Her har jeg hatt god oversikt over hva som skjedde. Jeg har fått tatt et bilde der, så er jeg fornøyd. Nå skal vi gå ned hvert øyeblikk her. Ser du de der krokene der, de er kamonettkroker for å holde kamuflasjen på plass. Så ikke flyet kunne se de. Rett over fjorden her har mange stillinger og bunkerser her også. Så de overlapper hverandre. Her er som sagt inngangen. Sånn, nå har jeg tatt nok bilder opp her, tenker jeg. Her ser du rekkverket. Det har ikke vært gjort noe med ettertid. Det har ikke vært satt opp etter krigen. Her er noe som har vært der siden krigen. Det er veldig godt kamuflert i terrenget. Så nå går vi ned og kikker litt, og så har vi et par andre steder å kikke på området før jeg stikker hjem. Jeg må rekke en hyperlapse hjemme, og jeg vet ikke. Jeg kan si det sånn, jeg kommer ikke til å starte den opp der jeg stoppet sist. Det kan jeg si. Nå går vi ned her, for nå har jeg 16% med strøm her, så da tror jeg ikke det blir en hyperlapse hjem igjen. Det var litt dumt, men det er greit, sånn er livet. Faen, føvler. Så får man lure her. Det er greit, da rekker jeg å få filme her litt. Jeg rekker hadde bjelkene der i huet. Her har det vært folk etter de som har gått ned og fjernet den plata som plutselig her. Og så har det blitt og så slår det jævlig kamera seg over igjen, ja. Kjempekoselig. Se på det her nå. OT 1943. Den er ikke noen... Det er ikke så veldig mange som vet om den her, skjønner du. Og det kramper i den handa snart også, hvis jeg holder i vinkelen det som jeg gjør nå. Her var det mye mer vann for noen år siden. Nå skal jeg ta så rette opp denne lyset her, så jeg slipper å slite med ting her. Nå tar jeg bare et bilde ned i gangen der, sånn. Jeg tar et bilde på det her, så da jeg vil gjerne få tatt noen få så må jeg holde meg fast i muren her uten at dette det er ikke så mye vann her nå som det var tidligere. Og så har vi bildet ut litt. Den der inngangen der borte, den har jeg tettet i den for flere år siden. Ser du? Det går en trapp der. Greit, nå går vi inn, og da ser du originaldørene. Så bare tråkker på rette stedet, og da blir bare døren som der. Det er tørt og fint i rommet der, i hvert fall. Det er sånn som du har på sannsynlig i året siste år. Samme greiene.
Ja, minnekort gikk tomt. Fullt, mener jeg. Greit, da tar jeg bare og sveiper fort rundt sånn, og så går vi bort til neste rom. Det er ikke noe spesielt her inne likevel. Nå går vi ut igjen her. Det er vel den siste rekka å gjøre, tenker jeg. Så døra har på dette, vet du. Det er originaldørene, altså. De sporene der har jeg ikke helt skjønt hva det er for noe. Det er i hvert fall den fyren oppe i gata der som jeg var hos i stad. Har støttet opp så det ikke raste ned i huet på folk. I materialene. Her ser du originaldøra der. Vet, nå må jeg skynde på her, for jeg har ikke strøm igjen snart. Jeg har 10% snart her. Så nå går vi fort og viser hvordan døra ser ut her. Det er de originale bunkerdørene. Det er ingen som har vært å forandre noe på de. Edderkoppsekker i taket. Her inne har det alltid vært litt fuktighet. Rommet er ca. 2 ganger 3 meter cirka. Samme som andre. Her er det landet som det var best når jeg var her for 3 år siden. Sånn, nå må jeg ta og spare resten av strømmen til neste plass. Du ser, gjennom gulvet der borte så går det kabel, ja, høl. Greit, nå må jeg ta alt på bilder, og så spare resten av strømmen. Så har jeg et sted til å vise. Greit. Kan du se der. Her er kveldingen tar seg gjennom røret, og så innom veggen og ut på utsiden der. Sånn, nå kutter jeg her. Sånn, nå går vi ut. Ikke blande med å bruke et øyeblikk her til nå. Det er en plate som folk har tatt vekk. Så det er en vanlig der. Nå skal jeg ned til et annet sted. Det er et uthus som har raset sammen. Nesten. Her er en hytte. Som jeg skal flytte meg inn i nå. Jeg har ikke mer strøm igjen på kameraet her. Her er det sånn snarvisitt. Jeg er nede på 5% nå, så det må skje fort. Sånn, tok jeg et bilde der. Greit. Og så går vi bort. Det er ikke en kjeller her, så det er ikke noe problem. Sånn sett. Jeg gidder ikke å gå inn der. Så står den her og hiver over der også. Ja, det var et kott. Det er ikke noe mer å si på. Så må jeg ut. Så stikker vi. Hvis du likte videoen, gi den en ny tommel opp. Del, subscribe, og så trykk på bjellknappen. Ha det godt. Så er det andre siden av hytta, før jeg stikker. Gammel stekeovn. Sånn. Da gikk vi. Her er en lyskasterstilling fra krigen. Sånn 8-kanta. Og der er det ut mot sjøen. Da stakk vi da. Her går en lyskasserstilling inn. En løpegrav inn der, og så bort litt i tustene stikker ut. No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast.